Heisan, nå handler det om taktikk og strategi i kommunikasjon og relasjon. Det som er et faktum, det er at vi mennesker er prosesser. Og når vi møtes, så blir det virkelig prosess. Ved å gjøre noe, så skaper vi større bevegelse. Og i en trygg gruppe, så vil det nesten være mulig å gjøre hva som helst av feil og utfordrende oppgaver, mens i en utrygg gruppe så vil det skje visse mønster. Det er visse ting som vil skje som vi kan observere. Derfor er det for det første veldig viktig å trygge gruppa, trygge hver enkelt, og jobbe med å gi bort makten, kunnskapsmakten, innenfor dette med kontakt, kommunikasjon og relasjon. Yes! Og agendaer. Det er sånn at uansett så kan du, når du har en god intensjon, som er god for alle, så kan du vinne diskusjonen, du kan vinne frem, du kan nå målstreken først. Men da gjelder det å ha hele rommet med strategi og taktikk, at du holder det rommet, tar rommet og vet de forskjellige stegene. Dette er i bevegelse, for at vi er i prosess. Dersom det er bare deg og én person til, så er det relativt enkelt. Spesielt når dere kan lytte og snakke sammen. For eksempel i parterapi. Det er også noe som jeg hjelper mennesker med. Men med en gang det er en tredje eller flere, som det så ofte er på jobben, så er det straks mye mer komplisert. Det er så mange faktorer. Og igjen, så skal vi ikke gi opp, fordi du kan følge prosessen. Du kan se hva som skjer, du kan sjekke ut, og gjennom en åpen, ærlig og god kommunikasjon, og hele tiden jobbe med bedre relasjoner, så vil vi få et team som er optimalt, og du vil også få den prosessen du ønsker. En konstruktiv, en utviklende, en vekstprosess, der dere skaper bedre og bedre resultater. Så alt dette er basert på en fantastisk teori og metode, og dette er kunnskap og verktøyer som jeg vil dele med deg, med din bedrift, din organisasjon, eller der du måtte sitte. Ofte så er det mer utfordrende i offentlig forvaltning, i kommunal sektor, fordi at det er en slags autoritær, formell stemning som gjør at det blir større avstand i forhold til disse regelverkene, i forhold til de betingelsene som er der. Og dette er det lurt å kompensere med. Det finnes så mange gode måter å gjøre det på, som sørger for at du fortsatt kan gjøre jobben på en god måte, dersom du jobber kommunalt eller offentlig eller statlig, men likevel møte menneskene på en god måte, som gjør at det blir en bedre flyt og en bedre kontakt og et godt resultat. Så ta kontakt. Her blåser det. Og uansett om det blåser, uansett temperatur, det er noe å gjøre med det, og sånn er det i arbeidslivet også. Så ta kontakt.